Hej! Hör du mig? Bra! Kom lite närmare. Så startar vi! Hej hopp alla mina snuter! Dere hører på Snipp Snapp Snute, och jag som snakker heter Sveinung. Nå skal dere høre noe skikkelig rart, snuter. For i dag så skjedde det noe litt skummelt med meg når jeg skulle spise et eple. For altså, når jeg skulle spise så tok jeg en kjempestor bit, og vet du hva, jeg elsker jo faktisk epler, sånne, i hvert fall sånne røde og gode epler som vi får kjøpt nå på høsten. Og jeg tok en stor bit og skulle til å tygge og så svelge, men så satt jeg eplebiten i halsen, og så begynte jeg å hoste og harke og fikk nesten ikke puste. Men heldigvis så satt ikke biten helt fast, så jeg klarte å hoste den opp igjen til slutt. Men det var ikke noe godt. I det eventyret jeg skal fortelle for dere i dag, så er det faktisk et dyr som det skjer det samme med, som setter et eller annet det spiser i halsen. Og eventyret som jeg skal fortelle heter Hanen og høna i nøtteskogen. Det eventyret er det Mathilde fra Isfjorden som har tipset meg om. Tusen takk, Mathilde. Også noe annet som er litt kult, er at dette eventyret her, det er faktisk fra Litauen, der moren til Mathilde er fra. Så det blir jo litt som en eventyrreise til Litauen, dette her. Men før jeg begynner å fortelle eventyret, så må vi faktisk gjøre det som vi pleier, og si de magiske eventyrordene sammen. Så da teller jeg til tre, og så gjør vi det. En, to, tre. Det var en gang. Det var en gang en hane og en høne som skulle gå en tur i nøtteskogen for å plukke seg nøtter. De plukket og klukket, åt, gomlet og frottset på de deilige nøttene. Plutselig hadde hønemor uflaks og satte et nøtteskall i halsen. Hanefar! Hanefar! Jeg får ikke puste! Jeg har en nøtt i halsen! Men hva for noe tuppa mi, hva sa du? Sa han. Nøtt i halsen. Hjelpes! Hanen prøvde alt han kunne. Dunke på ryggen, kile under vingene, trykke på magen, men ingenting hjalp. Et øyeblikk, hønemor! Jeg skal finne vann til deg! Og med det flakset han av gårde til et utspring som lå like i nærheten, der vannet piplet ut av jorden ett blubb om gangen. Brukkelukku! Kjære min kilde, gi meg vann! Vann skal jeg gi til tuppa mi som ligger og kveles bort i nøtteskogen! Kilden svarte. Blubb, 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 blubb. Du får ikke vann av meg før jeg får laubblad av deg. Blubb, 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 blubb. Kukkulukku! Men hva skal du med blader? Blubb, blubb. Det skal ikke du blad deg i. Lo kilden, og hanen hadde ikke noe annet valg enn å flakse videre til linnetreet. Kukkulukku! Kjære min linn, gi meg noe lau. Lau gir jeg til kilden. Kilden gir meg vann. Vann gir jeg til tuppa som ligger og kveles bort i nøtteskogen her. Åh, ja vel. Men du får ikke noe lau av meg før jeg får røde gullbann av deg, svarte Linn. Hva skal du med røde gullbann? Du er jo et tre. Åh, det er hemmelinn. Lo Linn. Hanen måtte fint løpe videre på jakt etter gullbånd.
Hanen flakset hele veien til kongens slott, der han fant prinsessen ute i kongsgården. Hanen hoppet opp i fanget hennes og flakset febrilsk. «Hå, du store!» sa prinsessen. «Kløkke! Kjære deres høyhet, gi meg røde gullbånd! Gullbånd gir til linden, linden gir meg lau, lau gir til kilden, kilden gir meg vann, vann gir jeg til tuppa mi som ligger og kveles bort i nøtteskogen her! Kløkke!» Tenkte prinsessen. «Nei!» «Nei! Kløkke!» «Eller jo da, men du får ikke røde gullbånd av meg, før jeg får sko av deg.» «Sko? Men du har da 1000 sko, hva skal du med fler?» sa hanen forferdet. «Det skukket du bry deg med?» flirte prinsessen. Hanen skyndte seg av gårde til skomakeren og nappet han i forkle. «Kjære min skomaker, gi meg sko! Sko gir jeg til prinsessen, prinsessen gir meg røde gullbånd, gullbånd gir jeg til linden, linden gir meg lau, lau gir jeg til kilden, kilden gir meg vann, vann gir jeg til tuppa mi som ligger og kveles borte i nøtteskogen her! Kukkelukke!» «Ja vel, ja. Men har du noe bust?» «Bust? Jeg en hane, ikke en gris!» «God han. Vel, da får ikke du noe sko av meg før jeg får bust av deg», sa skomakeren. «Men kjære skomaker, hva skal vel du med bust?» «Vet ikke. Bust emmer meg når jeg får det.» lo skomakeren. Og hanen satte sporenstriks farten bort til grisebingen, der purka lå og åt en stor haug med korn. «Kløkkeløkke! Kjære purkemor, gi meg bust! Bust gir jeg til skomakeren, skomakeren gir meg sko, sko gir jeg til prinsessen, prinsessen gir meg røde gullbånd, gullbånd gir jeg til linden, linden gir meg lau, lau gir jeg til kilden, kilden gir meg vann, vann gir jeg til tuppa mi som ligger og kveles bort i nøtteskogen her! Kløkkeløkke!» «Du får ikke bust av meg før jeg får korn av deg», sa purka. «Korn? Ja, men du har jo korn! Hva skal du med mer?» «Ja, hadde deg ikke du noe med, vel?» lo purka fornøyd. Hanen satte av gårde til treskemannen, som sto og skilte korn fra akse. «Kukkeleku! Kjære min treskemann, gi meg korn! Korn gi etter purka, purka gi meg bust, bust gi etter skomakeren, skomakeren gi meg sko, sko gi etter prinsessen, prinsessen gi meg røde gullbånd, gullbånd gi etter linden, linden gi meg lau, lau gi etter kilden, kilden gi meg vann, vann gi etter tuppa mi som ligger borte i skogen her og kveles! Kukkeleku!» «Nei, du får ikke noe korn av meg før jeg får lefse av deg», svarte treskemannen. «Ja, men hva skal du med?» begynte hanen, men treskemannen avbrøt. «Du får vel lefse med...» lo treskemannen, og nå var hanen helt fortvilt. Han føk det forteste han greide bort til bakerkonen. «Kjære bakerinne, gi meg lefse! Lefse, gi etter treskemannen! Treskemannen, gi meg korn! Korn, gi etter purka! Purka, gi meg bust! Bust, gi etter skomakeren! Skomakeren, gi meg sko! Sko, gi etter prinsessen! Prinsessen, gi meg røde gullbånd! Gullbånd, gi etter linden! Linden, gi meg lau! Lau, gi etter kilden! Kilden, gi meg vann! Vann, gi etter tuppa mi som ligger borte i nøtteskogen der og kveles! Kakkeløkke!» «Å ja, så du, hanefar. Men du får ikke noe lefse av meg, før jeg får ved av deg», svarte bakekonen. «Kukkeløkke, men hva skal du med ved da, kjære bakerkone?» «Jeg ved etter, ja.» lo bakekona. Og så pilte hanen det forteste han kunne bort til vedhuggeren. «Kjære min vedhugger, gi meg litt ved. Ved gi etter bakekonen. Bakekonen gi meg lefse. Lefse gi etter treskemannen. Treskemannen gi meg korn. Korn gi etter purka. Purka gi meg bust. Bust gi etter skomakeren. Skomakeren gi meg sko. Sko gi etter prinsessen. Prinsessen gi meg røde gullbånd. Gullbånd gi etter linden. Linden gi meg lau. Lau gi etter kilden. Kilden gi meg vann. Vann gi etter tuppa mi som ligger borti nøtteskogen og kveles. Kakkeløkke!» «Nei, du får ikke noe ved av meg, før jeg får en øks av deg», sa vedhuggeren. «Ja, men hva skal du med en øks da, vedhugger?» «Hva jeg skal med en øks? Vel, hanefar, det er ikke for å klø meg på skinka, for å si det sånn.» Og med det måtte hanen løpe det forteste han kunne til smeden. «Kukkeløkke!
Kjære min smed, gi meg en øks. Øks, gi jeg til vedhuggeren, vedhuggeren gi meg ved, ved gi jeg til bakekonen. Bakekonen gi meg lefse, lefse gi jeg til treskemannen. Treskemannen gi meg korn, korn gi jeg til purka. Purka gi meg bust, bust gi jeg til skomakeren. Skomakeren gi meg sko, sko gi jeg til prinsessen. Prinsessen gi meg røde gullbånd, gullbånd gi jeg til linnen. Linnen gi meg lau, lau gi jeg til kilden. Kilden gi meg vann, vann gi jeg til tuppa mi som ligger borti nøtteskogen og kveles. Kukkeløkke! Å, ja vel. Ja, men du får ikke noe øks av meg før jeg får kull av deg, sa smeden. Åh, men hva skal du med kull av, kjære smed? Kukkeløkke! Nei, vent, la meg gjette. Kull ikke passer mine egne saker. Kukkeløkke! Å, den var fin. Men jeg hadde tenkt å si kull og tøys. Og så bar det videre til kullbrenneren. Han hoppet rett opp i spaden hans og gol det høyeste han kunne. Kukkeløkke! Kjære kullbrenner, gi meg kull! Kull gi jeg til smeden, smeden gi meg en øks. Øksa gi jeg til vedhuggeren, vedhuggeren gi meg ved. Ved gi jeg til bakerkonen, bakerkonen gi meg lefse. Lefse gi jeg til treskemannen, treskemannen gi meg korn. Korn gi jeg til purka, purka gi meg bust. Bust gi jeg til skomakeren, skomakeren gi meg sko. Sko gi jeg til prinsessen, prinsessen gi meg røde gullbånd. Gullbånd gi jeg til linnen, linnen gi meg lau. Lau gi jeg til kilden, kilden gir meg vann. Og vann gi jeg til tuppa mi som ligger og kveles bort i nøtteskogen. Kukkeløkke! Ja, så du vil bare ha litt kull? Men hva skal du med det da, hanefar? Hva jeg skal? Nei, det er jo som jeg sa. Hønemor har ei nøtt i halsen og ligger og kveles bort i nøtteskogen. Ja, men da må du jo få kullet. Ja, det høres ikke kult ut å kveles. Og med det fikk hanen endelig et ja. Smeden fikk kull, vedhuggeren øksa si, bakerkonen ved, treskemannen lefse, purka korn, skomakeren bust, prinsessen sko, linn gullbånd, kilden lau og hanen vann. Han flakset av gårde det vingene kunne bære ham bort til tuppa si, som lå og kveltes bort i nøtteskogen, ga henne vann, og så takk, hanefar. Det var i siste liten. Og hønemor, som jeg har flakset og flydd. Endelig går det bra med deg. Og snipp, snapp, snute. Så var eventyret om hana og høna i nøtteskogen ute. Oi, oi, oi. Han hanen må ha vært rimelig stressa på slutten der. Men tenk så, altså, når noen holder på å kveles inne i skogen med en nøtt, så synes jeg de kanskje kunne gitt hanen det han trengte, i stedet for å drive og si at de skal ha ting selv før han får den tingen han trenger. Men heldigvis så møtte han kullbrenneren da, som var snill og ga hanen det han trengte. Og så fikk han redda tuppa si. Tuppa. Altså, noen ganger, når jeg skal liksom koseprate litt med Krista, som er jenta mi, så sier jeg, hei du tuppa mi, kom hit da. Kan ikke vi ta oss og lese en bok? Ja, for tuppa mi, det blir jo litt sånn der kosenavn. Ja, kosenavn, ja. Har mammaen eller pappaen deres kosenavn på dere? For eksempel prinsessa mi, eller helten min, eller sjef, eller mister, eller noe sånt. Ja, det er veldig hyggelig med kosenavn, da. Ja, vet dere hva? Dere har jo faktisk fått et lite kosenavn av meg. Ja, for jeg kaller dere snutene mine, og det synes jeg er litt ekstra koselig, da. Men nå, mine kjære snuter, er straks denne episoden av Snipp, Snapp, Snute ferdig. Men før vi gir oss helt, så må vi jo si ha det på snipp, snapp, snutemåten. Så da teller jeg til tre, og så gjør vi det sammen. Ok? 1, 2, 3! Snipp, snapp, snute. Så var denne podcasten ute!